noe er med spente, altså. Nå skal vi se her. Vinneren er Dark Side of the Force. Kristiansand blitt et lite kraftsenter I norsk hiphop. Dark Side of the Force ga ut sitt første album I 1998. Og det står fremdeles som et lite bevis på at det mulig å lage god hiphop I Norge. Jeg vet ikke helt hva jeg skal si, in your face, lenge siden. Tusen takk, veldig uventet.